Da har fiskeriministeren nettopp vært på besøk hos Soka og fått hørt litt om deres tanker om virksomheten. De har et slagord som heter «Godt for deg, godt for planeten». Hva tenker du om det slagordet? Jeg tenker at vi er veldig interessert i at vi utnytter alle marine ressurser, men selvfølgelig på en skånsom og bærekraftig måte. Så derfor så, når vi for eksempel da, i forhold til det her med rødgåt har tillatt et fiske, så er det basert på forskningsråd, vitenskapsråd, og vi da har tillatt en veldig lite kvote i forhold til den totale anslåtte mengden av rødgåte som finnes i norske havet, så under cirka, under en promille. Dette er jo fiskerne og deres organisasjoner veldig høylytte i protestene mot. Hvorfor tror du at den motstanden er så uforsonlig? Ja, det kan du si. Jeg tror muligens noe kan være basert på litt myter. Vi er i hvert fall veldig opptatt av at når vi skal tillate uttak av marine ressurser, enten det er kval, sel, fisk eller rødåte eller andre ting, så baserer vi det på vitenskapelig råd fra forskerne våre i Havforskningsinstituttet, også når det gjelder rødåte. Jeg tenker at vi har vært et veldig lite fiske totalt sett vi har tillatt av rødåte, nettopp for at vi ønsker å være forsiktige. Men samtidig så er det en spennende ressurs, og bieffektene av olja er det jo mye også forskning som foregår på, og det er vi også veldig interessert i å se om det, hvordan det påvirker alt fra fiskefôr og påvekst, helseeffekter på mennesker og så videre. Ja. Men det kan handle om skepsis til vitenskap, rett og slett. Det kan hende. Ikke alltid vitenskapsfolkene nødvendigvis har rett, men opp igjen av historien har det jo vært mye skepsis mot vitenskap, men den norske fiskeripolitikken og forvaltningen av våre marine ressurser, der er forskning og vitenskap en bunnplanke. Så vi får anbefaling fra forskere og fra vitenskapsfolkene før vi tar en beslutning. Etter det du hører i dag, vi ser at en næring har vært i sterk vekst, sterk utvikling. De har sagt litt om hvor den var tidligere. Hvor tror du denne næringen er om 5 år, 10 år frem i tid? Det gjenstår å se, for at hele tiden i botten så må det ligge en utvikling som baserer seg på bærekraft. Det vil si vi kan ikke ta ut for mye, og så er det jo et ønske fra aktørene her at man skal kanskje få enda mer industriell produksjon, men det her må gå skrittvis frem basert på vitenskapelig råd, så at det må være prosesser, grundige prosesser med vitenskapsfolket her før man, underveis man utvikler det her da.